God morgen alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Klokka er 6, så det er ikke så mye morgen akkurat. Så langt i dag så har jeg bare suttet og lest pensum, fordi i dag så er det siste dag av påskeferien, og jeg sjekket Canvas bare for å se liksom hva som skjer når vi skoler i uka her, og da innså jeg at vi har en innledning til fredag, som jeg ikke har engang lest pensum med det. Jeg burde kanskje lese pensum i hvert fall, før påske er ferdig, så da vil jeg ha gjort noe produktivt i ferien. Så det var sånn 320 sider med pensum som jeg ikke har lest. Så jeg har lest alt det i dag. Det tok 6 timer, men jeg har lest det. Nå nærmer vi oss egentlig eksamensid, så jeg burde jo ha litt bedre kontroll over skolearbeidet enn det jeg har. Og jeg har en innlevering til fredag, hvor vi skal analysere en nettside og informasjonsarkitekturen på nettside. Ellers, så det jeg har gjort i påske er bare å lese. Jeg kan vise dere den boka jeg nettopp leste ferdig. Jeg ble nettopp ferdig med den boka her, som er Conversation with Friends av Sally Rooney. Hun er forfatteren bak boka Normal People, som serien også er basert på. Så hvis du har sett den serien og likte den, så tror jeg du hadde likte den her boka. Jeg elsker bare romansen i denne boka, og jeg føler jeg kan relatere meg veldig til hovedkarakteren i noen steder av boka, ikke alltid. Nå har jeg startet på en ny bok. Dette er Søsterklokkene av Lars Mytting. Jeg har kommet sånn 130 sider inn, så langt så er det egentlig ganske kjedelig. Jeg nekter å gi opp, fordi jeg merker at den har på en måte potensiale, men det har ikke liksom blitt oppslukt i den enda. Siden sist jeg vlogget, så tror jeg jeg har tatt to nye tatueringer i hvert fall. Den ene på armen min her. Jeg har lagt ut på Instagram, men denne ble tatt av Ruben McLean på Studio 4. En jente som sitter og får blomster som vekser ut av hodet hennes. Når man er i ukomfortable situasjoner, så gror det noe fint ut av det. Så har jeg også fått tatt, det står why not på anklene mine. Hvordan viser jeg det? Det har jeg stått, det tok egentlig en venninne som bare kjøpt tatueringsmaskin på nett, tror jeg. Ja, uansett. Ok, jeg er hjemme etter å gå tur, og sitte og debattere om jeg skal kjøpe et French course på nett. Hvis du har følt meg en liten stund, så vet du at jeg elsker Duolingo, for eksempel. Og synes det er veldig gøy å opprettholde fransken min, som jeg tok på videregående og ungdomsskolen. Og nå har en av mine favoritt-youtuberer kommet ut med et French course. Og jeg har skikkelig lyst på det, men det koster 2700 kroner. Men jeg kan ikke bruke nesten 3000 kroner på å lære meg fransk. Klokka er 7:30. Jeg tror egentlig jeg bare kommer til å sitte og lese og kanskje slappe litt. Jeg har jo brukt hele dagen på å lese gjennom pensumet, som jeg burde ha lest for sånn 3 uker siden, men som jeg tar igjen nå. Jeg tror egentlig bare kommer til å prøve å slappe resten av kvelden. Jeg har også sovet veldig dårlig de siste dagene, som gjør at jeg er veldig trøtt nå. Ja, jeg tror jeg sliter litt med insomnia. Så i dag så er målet mitt å prøve å liksom faktisk sovne i sånn 11-tida. Jeg vet ikke, og prøve å stå opp ganske tidlig i morgen. Jeg har uansett Zoom klokka 9 i morgen, så jeg må jo opp innen klokka 9. Klokka er 7. Jeg slett ikke må sovne i natt. Så jeg tror bare jeg sover et par timer. Men jeg sa i går at jeg skulle våkne tidlig. Ok, jeg har gjort min morgen-yoga, som jeg brukte å gjøre hver dag når jeg var i Bali og Thailand, som var veldig digg. Jeg har ikke gjort yoga på ekstremt lenge. Jeg har ikke liksom egentlig trent så mye, eller jeg har ikke trent noe helt tatt siden treningssenteret. Stengt annet enn å liksom gå tur og sykle og sånt. Så det var faktisk veldig deilig å få på meg treningsklær igjen. Nå skal jeg bare gjøre en til liten yoga-greie, for den var bare sånn 15 minutter, og jeg har lyst til å gjøre litt mer. Og så skal jeg dra på butikken og handle inn agurk, så jeg kan lage en skikkelig deilig frokost. Jeg føler dette blir en bra dag. Selv om jeg har sovet lite, så tror jeg det blir en bra dag. Fordi jeg hadde en skikkelig bra morgen. Det er yoga with Adrian, er det jeg gjorde. Jeg kan linke den ned for hvis du vil gjøre den. Hvis du ser det her om morgenen, I hope you have a great day. Klokka er 11. Vi hadde egentlig ikke time i dag, fant jeg ut. Læreren vår kom inn i Zoom-en allikevel. Vi var sånn 4 studenter. Og hun bare ga oss tips egentlig på eksamen. Det her faget var innlevering til på fredag. Og skal jeg begynne på den oppgaven.
Klokka har blitt så mye som 2:30. Jeg har gjort ferdig oppgaven. Eller, jeg har liksom gjort ferdig det jeg skal gjøre for oppgaven. Og så er det som er igjen, er å skrive det litt sånn bedre. Og kanskje sove på det, og prøve å få litt sånn bedre oversikt og litt nytt innblikk på det og sånt. Men jeg er altså veldig fornøyd over egen innsats. Så jeg har skrevet 2,5 sider nå. Klokka er bare 2:30, og jeg er dritsulten og så trøtt. Ok, klokka er blitt 10:30. Du ser ikke en dritt. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg prøver å vise det hver gang. Klokka er blitt 10:30. 10:50. Jeg er... Oi, dødens trøtt. Siste timene så har jeg egentlig bare sett på liksom YouTube, chillen. Jeg har lest litt, så nå er jeg snart halvveis. I morgen så er planen min å på en måte gjøre litt det samme som jeg gjør i dag, og prøve å opprettholde den gode rutinen som jeg har startet med. Jeg håper jeg kan liksom få det til, fordi jeg føler at en god rutine har mye å si for meg. Så ja, i morgen skal jeg prøve å stå opp igjen. Jeg har på alarm 06:30. I dag står jeg opp 7, så jeg regner med ikke at jeg står opp 7 rundt 7. Nå er jeg skole i morgen. Jeg har skole 11:30, så jeg har ikke noe for det. Men frem til da så tenker jeg at jeg kommer til å jobbe med oppgaven, selv om jeg egentlig gjorde ferdig mesteparten på hva jeg skulle gjøre i dag. Men da kan det i hvert fall skje over, få et litt sånn nytt blikk på alt. Det tror jeg blir veldig bra. Jeg må også vaske leiligheten, rommet mitt. Det blir så fort støvet på rommet mitt. Good morning. Klokka 10. Jeg vakna 9:30. Jeg har bare logget i senga. Det blir ikke opp klokka 6 om morgenen. Fint godt da, det går ikke. Jeg har time klokka 11:30. Gikk inn på Zoom-en, og la meg spørre. Den er avlyst fordi foreleseren er syk. Ok, si fra på forhånd da. Veldig typisk denne læreren vi har i det faget her, å ikke si fra på forhånd. Og bare... Vær sånn, jeg skrev det i et notat som ikke dere får varsel om blir oppdatert. Da har vi ikke time, men vi har fått utdelt term paper assignmenten vår. Som er det, eller hvordan vi skal ha eksamen i dette faget, er at vi skal skrive en term paper. Hele året vårt i år er på engelsk, så derfor, jeg vet ikke hva term paper er på engelsk, norsk semesteroppgave. Er det det? Vi skal skrive en semesteroppgave, og vi har fått oppgave nå, så ja, og den skal vi diskutere når vi skal tilbake i time klokka 2, 10-12 siden, og den skal leveres til juni, jeg husker ikke. Vi skal til Nortea og gå tur. It's me. Dagen her har gått skikkelig fort. Klokka er nå 10:50. I dag så hadde jeg en skikkelig fin dag, og var ute og gikk tur med Dorthea i sånn 2 timer, og bare pratet, og fant en skikkelig fin gate, og ja, virkelig skikkelig hyggelig. Satt i sola, koset oss. Etter jeg kom hjem så har jeg egentlig bare sett på TikTok og Criminal Minds. Og så har jeg også hatt en liten Q&A på Instagram. Så hvis du har lyst til å være på neste Q&A, følg meg på Instagram. Nå så tenker jeg egentlig bare å prøve å starte å redigere vloggen her, og skrive litt i journalen min. Hvis du ikke visste, så skriver jeg hver dag nesten i en journal. Skriver jeg bare hva jeg har gjort, og litt om tankene mine, hva jeg vil for neste dag, aka manifestation litt, og sånt. Jeg har skrevet journal consistently. Hva er det på norsk? Konsekvent. Jeg har konsekvent. Uansett, jeg har skrevet hver dag, basically, i denne her, eller i en journal, siden 2018. Desember 2018. Og bare fått ned liksom tanker, følelser, hva jeg vil for neste dag og sånt. Og jeg føler det hjelper veldig mye for selvutvikling. Det er også veldig mange av dere som vil jeg skal lage en video på det å få bedre selvtillit, selvutvikling, selvinsikt og sånt. Så hvis dere har lyst på det, så gjerne si fra. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å gjøre det, fordi at jeg synes det er et vanskelig tema å snakke om, i hvert fall når jeg ikke er noe som helst utdannet psykologisk, på en måte, eller utdannet om noe som helst om det her. Så jeg føler ikke jeg egentlig har, på en måte, noe å komme med sånn sett. Jeg har jo bare menneskelig erfaring, det er det eneste jeg har. Så jeg tenker i hvert fall å skrive litt, og så skal jeg egentlig legge meg. I morgen har jeg Zoom fra klokka 9 til 11:15, og så skal jeg dra og møte Caroline etter det, og spise donuts. Ja, ellers har jeg ikke noen planer for i morgen. Jeg må gjøre ferdig oppgaven, fordi den skal leveres på fredag. Eller, den er jo ferdig, men jeg må liksom levere den i morgen. Da legger jeg meg, så snakkes vi i morgen. Bye!